Nei, nå er det stille og fredelig på Nationaltheatret, dere. Ingen forestillinger og ingen publikum. Men det koker og syder inne i huset likevel. Ja, for vi lager i stand forestillinger til senere. Akkurat nå holder vi på med Hamlet. Da er vi klar til å begynne dagens prøver. Hamlet, vel møtt. Hamlet handler jo om... Hahaha.